Endelig kommer Julas hageavis. Oppdag utelivet med alt fra redskaper til bassenger. Hent den I ditt varehus og få inspirasjon til alt du trenger I sommer. Et vakkert møbelsett til 2995, perfekt for frokost I det fri. Gresstrimmer for 795, en perfekt kamerat til gressklipperen. Ikke glem å vanne. Du sparer 100 kroner på denne praktiske slangetrommelen. Nå kan utelivet endelig begynne for fullt. La deg inspirere av jula.